I nærmere 1000 år har munker og nonner i kartøyserordenen levd uten kontakt med omverdenen. Hvorfor gjør de det? Katolsk.no har besøkt et av ordenens klostre. I et fjellområde i sør-italienske Calabria ligger San Bruno-klosteret, som ble grunnlagt på slutten av 1000-tallet. De som bor bak klosterets vegger har ingen kontakt med andre mennesker, heller ikke med sine nærmeste naboer. La vita monastica era una vita di clausura, completamente chiusa, di preghiera, di lavoro, di assenza di comunicazione proprio, anche tra le stesse persone che vivevano nell'ambito dello stesso monastero. È una vita ferma, diciamo, non c'è cambiamento. Quello che si svolge oggi all'interno era quello che si svolgeva 1000 anni fa quasi. Ved hjelp av en god kontakt får katolsk.no være til stede ved en kveldsmesse der de 14 munkene i klosteret deltar. Men vi får ikke snakke med noen, og heller ikke filme. Denne videoen i klosterets museum er laget av munkene selv. Hvordan har det vært å vokse opp med San Bruno-klosteret som nabo? Da bambino vivevamo vicino alla Certosa, anche perché venivamo ben accetti, per quanto fosse clausura, si andava lì per giocare fuori dal monastero e il padre portinaio in qualche modo ci accoglieva, ci faceva delle domande, ci faceva delle carezze, ci affascinava, diciamo, da questo punto di vista. Munkene i San Bruno-klosteret er kartøysere, en av de strengeste ordener i den katolske kirke. Grunnleggeren var den hellige Bruno fra Köln, og hovedkvarteret er ved Grenoble i Frankrike. I dag har ordenen 23 klostre i ulike land, med 350 munker og 140 nonner. Men hva vil de oppnå med sin strenge og isolerte tilværelse? Kartøyserne mener at de er verdens sentrum og i en egen pakt med Gud, sier en kilde med nær kontakt til klosteret i Sør-Italia. Og for å oppnå dette må de leve isolert, sier han. I en verden preget av mystikk og hemmelig liv er det ikke overraskende at det oppstår fantasifulle myter. En av dem har vært særlig livskraftig. All'interno della Certosa di Serra San Bruno ci sia stato la persona che ha buttato la bomba su Hiroshima. Va bene? Cioè il pilota americano che ha sganciato materialmente la bomba su Hiroshima. Io da ragazzo chiedevo queste cose al mio confessore pure, ma il mio confessore non mi rispondeva in modo adeguato. En snart 1000 år lang tradisjon fortsetter i et kloster i Sør-Italia, i en tid da stillhet og refleksjon ikke nettopp preger tidsånden. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Calabria.